Ja, dette er i hvert fall historie og filosofi i undervisningen. Forelesningen på VG2 om reformasjon for uke 2 og 3. Ok, så disse er faktorene som jeg skriver opp som bakgrunn for reformasjon. Og det meste av dette skal være forholdsvis kjent. Svekket pave, det er den aller første, som, vi har, som dere husker fra middelalderen og investiturstriden, så var det en stor strid, en samtale gjennom hele middelalderen, og det var til en viss grad en kamp mellom keiseren, som oftest var basert i Tyskland, og paven, som oftest var basert i Italia. Jeg sier oftest fordi paven hadde en liten ferie i Frankrike. Jeg sier ferie, eksil kalles det også. Det var en pave i Avignon. En liten stund. Og det var nok derfor at på broa i Avignon så danser man veldig mye. Ja, den sangen kunne du! Det er hvertfall en ref. Aurora og jeg kjenner den sangen. Grunnen til at han var svekket var for det første, som Machiavelli peker på. Ja, flere. Som Machiavelli peker på, så er ikke pave særlig gode politikere. Så når man først legger opp til en maktkamp, så bør man være mektig. Og paver er valgt inn, vanligvis på slutten av sitt liv. De kan ikke ha et dynasti, så av sin rene natur så var det aldri særlig sannsynlig at paven skulle vinne en politisk kamp. Og særlig ikke mot karrierepolitikere, sånn som keiserne. Men det var også slik at på en måte investiturstriden falt ned på keiseren sin side. Det virker feil på slutten av middelalderen, så virker det bare litt uautentisk at paven opptrer så knallpolitisk. Strengt tatt så er Vatikanstaten fortsatt en stat, så det er en politisk enhet. Men hvis paven hadde gått til kamp for å forsvare Vatikanstaten, så hadde ingen av oss tatt ham for alvor, ikke sant? Og det var nettopp det som paven måtte gjøre mot slutten av middelalderen. For å forsvare pavestatene, så måtte han gå til kamp. Det vil si at han allerede var svekket, og det var folk som turte å angripe paven. Men det ble enda verre. Og så har vi den store kabalen med umoralske paver, og ikke minst pavene som var i slekt med Medici-familien, for eksempel, som var kjent med... kjent for diverse, men den store familien av umoralske paver, de heter Borgias, en pave fra Borgias-familien, og det er snakk om politikere, men også litt sånn umoralske politikere. De opptredde ikke som en pave bør. Riktig nok så bør dette omtales som et unntak, men det var noe som svekket pavens autoritet. Interessant nok så har Luther tydeligvis ganske stor respekt for noen av pavene som var hans samtidig. Og hvis du leser innledningen til hans bok om kristen frihet, så er det veldig smigrende mot paven. Jeg synes at du er veldig snill og hyggelig. Selv om det er andre som synes at jeg har sagt stygge ting om deg, så har jeg ikke gjort det, altså. Så var ikke reformasjonen den første reformasjonen, for å si det sånn. Luther var ikke den første til å bli kastet ut av kirken. Det har vært kjettere, i hvert fall, gjennom hele middelalderen, og særlig fra 1000-tallet så er det et økende problem, og særlig Sør-Frankrike for en av grunn. Men også på grende Sør-Frankrike husker vi fordi det er veldig sentralt, det er ikke så langt fra Italia og Roma, men det er også på grensene til imperiet på en måte. Det vi kan kalle for Europa, at vi oppdager folk som ikke var helt trofaste mot katolsk standard katolsk tro. Og det var derfor vi hadde de nye klosterbevegelsene. Dominikanerne, fransiskanerne, var spesielt gode til å snakke kjettere til fornuft. Kjetter, det betyr en som er i strid med ortodoks katolsk lære. Som ikke tror på det riktig, prøver å være kristen, men er ikke, har ikke sann tro ifølge katolikker.
I motsetning til bare andre religioner. De er ikke kjettere, de har bare andre religioner. De prøver ikke å være kristne i det hele tatt. Ok, men det er andre reformasjoner. Den mer ortodoxe er konsilbevegelsen, der det er samlinger av kristne, og særlig biskoper fra ulike steder, som samler seg og prøver å komme fram til god lære for den katolske kirken. Og den reformerte kirken på mange måter på slutten av middelalderen. Også den mindre anerkjente varianten, som er for eksempel John Wycliffe i Storbritannia, som oversatte Bibelen, og som drev med en type teologi som ikke var helt ok, men som hadde mange oppfølgere. Og når jeg sier helt ok, jeg synes han var grei, men katolske autoriteter syntes sikkert det var så greit. Ok, en annen viktig bakgrunn er humanisme, som betyr på en måte, som har litt mer med humaniora, ordet humaniora, å gjøre enn med humanetisk forbund, for eksempel. 1500-tallet, når vi snakker om humanisme, så snakker vi om en gjenoppdagelse av Platon, en ny måte til å studere nye tekster som er tilgjengelig. Bare det at veldig mange plutselig bestemmer seg for å lære de bibelske språkene, men spesielt gresk. Det nye testamentet er skrevet på gresk, men det er også Platon, for eksempel. Så vi har en ny bølge med veldig dannede mennesker. Thomas More er en av dem. Erasmus av Rotterdam er en annen. De er begge to. Thomas More er sympatisk med solidaritet på en måte med reformasjon. Erasmus av Rotterdam er på en måte den store katolske motstander til Luthers, i hvert fall på papir. Han er ikke en sentral politisk skikkelse. Han er en tenker. Og så boktrykkerkunsten, som læreboka og læreplanen tydeligvis vil at dere skal si når dere tenker på faktorer som bidrar til reformasjon. Det er flere som kan lese, fordi bøker er billigere. Og det betyr ikke minst at utdanning er et større krav. Utdanningen har utviklet seg gjennom slutten på mellom høymiddelalderen og senere middelalderen. Og er egentlig på en, jeg har ikke noe statistikk på det, men utdanning er på et ganske høyt nivå i 1500-tallet. Over hele Europa, egentlig. Og nettopp at man kan trykke, og det er noe som jeg har tenkt på i det siste. Noe av det første som ble trykket opp av Gutenbergs trykkeri, er avlatsbrev, og det betyr at det er liksom gratis penger. Avlatsbrev skulle gjenfordele, omfordele munkenes godhet, slik at du får syndstilgivelse, du slipper å komme til helvete. Så den på en måte sletter en del år i skjærsilden. Du skal gå i skjærsilden til sjelen din er klar for himmelen. Så avlatsbrev, de sletter år i skjærsilden i kraft av at du får på en måte overført munkenes godhet. Munkene går til himmelen direkte på en måte, og de slipper skjærsilden fordi de er så gode! Men det pleide å være munkene som skriver disse avlatsbrevene, i og med at det er munker som skriver i middelalderen. Det som trykkeri erstattet, det var folk som skrev, og da var det oftest munker. Det var et naturlig arbeid i veldig mange klostre. Men plutselig så trykker man dem. Det er mye billigere, mye enklere å lage, så det er mye bedre inntekter til kirken. Men samtidig så er det en hakk bort fra klosterbevegelsen, som jo er virkeligheten som på en måte du prøver å få tak i. Så på mange måter så kan vi si at avlatsbrev blir mer åpenbart enn business. Så det blir mer åpenbart enn sånn pengesak, men det er også flyttet fra folket på en måte. Så boka snakker om demokratisering av lesningen, og det er en god idé, men antagelig så bør vi si det om reformasjon heller enn bare trykkeri, fordi det er det at Gutenberg lager trykkeri. Det gjør bøker mer tilgjengelige, men det er fortsatt de adelsfolk og de som er i kirken, jobber i kirken, som leser mest. Og som jeg sa i en tidligere forelesning om renessansen, den innledningen,
så handler det informasjonen om spørsmålet. Hvem får lov til å lese? Og så den siste innflytelse, den siste faktoren er gryende nasjonale språk. Jeg har skrevet opp Dante og Machiavelli på italiensk. Dante og Machiavelli, begge to, skriver på italiensk og ikke latin. Det er veldig viktig. Ikke minst fordi de gidder. Jeg synes at italiensk og latin ligner veldig på hverandre. Og latin har hatt en naturlig utvikling, så det er middelalderslag latin som ikke nødvendigvis ligner så mye på klassisk latin. Men de gadd å ta det siste trinn og gå over til en italiensk språk som er nærmere folket. Og dette også viser til en prosess av demokratisering av lesning. At man gidder å skrive på et annet språk enn latin, betyr at de som kan lese og de som kan latin er ikke nødvendigvis de samme folk lenger. Så er det Chaucer på engelsk, og jeg fant ikke på noen flere eksempler, men på slutten av renessansen så har vi Cervantes, er det Cervantes i den perioden? Cervantes på spansk. Som skriver Don Quixote. Ja, og det er mange flere. Og selvfølgelig på slutt, når vi først skal nevne Cervantes, så kan vi også nevne Shakespeare, og så er det mange samtidige. Ja, vi må nesten begynne å snakke om Luther, Martin Luther, vi er i Norge, og da er det naturligst å snakke om Luther når vi snakker om reformasjon, men merk dere at reformasjonen skjer på mange forskjellige måter, på mange forskjellige land, og det naturligste, og historikere pleier å snakke om den tyske reformasjonen, den britiske reformasjonen, den franske reformasjonen, det er de tre store. Luther som kobles opp til den tyske, og Calvin som kobles opp til den franske og sveitsiske. Ok, Luther forener mange av disse tidligere faktorene som vi har snakket om. Han kan gresk, for eksempel. Han er en doktor i teologi, så han har studert masse. Han bruker boktrykkekunsten, og han er han er fra en av de nyere klosterbevegelsene, Augustiner Munch. Og han... læreboka vår henviser til hans bruk av boktrykkerkunsten, med et tall sånn som at 300 000 utgaver av hans bøker mellom 1517 og 1530 kom ut. 300 000 er et ganske stort opplegg, også i år. Pleier ikke å skrive ut 300 000 av én bok, med mindre det er en ganske stor og viktig bok. Og oversettelser til tysk, altså han opererer på tysk i tillegg til på latin, og hans Luther oversatte Bibelen etter hvert, og den boka, Luthers bibeloversettelse, den var på en måte en av de store første bøkene på tysk, på det vi nå ville kalt for tysk. Den innflytelsen, tekster har en stor innflytelse på språk, de påvirker språk. Og dette er en periode der tekster på en måte stavfester en del språk. Shakespeare har utrolig mye å si for hvordan vi staver ting nå, og hvordan språket har utviklet seg. Ibsen hadde masse å si for hvordan norsk ble utviklet seg. Vi kan si det samme om noen av de andre forfatterne. I Spania så var det nok et samarbeid mellom Cervantes og Jacques. Johannes de la Cruz, Juan de la Cruz, Johannes av Korset, og et par andre mystiske tenkere. I hvert fall, når det gjelder tysk, så er det Luthers Bibel som er en epokegjørende tekst. Mange andre strømninger fra middelalderen. Han var sosialt mobil. Han kom ikke fra adelsfolk, han kom fra en ikke-arbeiderhjem heller. Vi kunne kanskje sagt at... kom fra en gründerhjem, i hvert fall et lite selskap, en lite virksomhet. Han opererer mye på latin, han kan latin, han leser latin, han leser latinske tekster, og han lærer seg Bibelen og leser Bibelen gjennom latin, selvfølgelig. Han kan enormt mye om både Augustin og Aquinas, har enorm respekt for dem, og så er han, i og med at han er munk,
Og at han er lærd i teologi, så er han først og fremst en som forkynner fra Bibelen. Akkurat som Augustin og Aquinas, vi kjenner til dem først og fremst som filosofer, men de selv vil jo oppfatte seg selv som deres hovedvirksomhet som bibelforkynnelse. Litt biografi om Martin Luther. Han ble veldig bekymret om sin sjel. Det fortelles om en dag da han gikk gjennom stormen og ble så utrolig slått av naturens storhet og hans egen svakhet, at livet er midlertidig. Og han inngår en liten avtale med Gud der og da: hvis jeg overlever dette, så skal jeg bli munk. Da blir han munk. Og det som kjennetegner hans tid som munk, er at han prøver å oppnå alle de, liksom, de forsikringene om å komme til himmelen. Han gjør alt. Han trenger ikke å kjøpe avlatsbrev fordi han er munk, men han prøver å gjøre flest mulig gode gjerninger, få til mest av all den stasjen som du kan gjennomgå, gjorde han. Alt fra den mer standarde til det mer tvilsomme. Han, blant annet, så går han til Roma og går opp en enorm trapp som skulle på en måte redde ham fra mange år fra skjærsilden. Hvert trappetrinn så sa han Fader vår, og så gikk han videre. Mytene sier at han gjorde det, og så kom konklusjonen han kom til der oppe, men da han kom til toppen, var at de rettferdige står ved sin tro, lever ved sin tro. Antagelig sa han noe litt mer skeptisk. Har dette funket, eller noe sånt. Men mytene sier at det er på en måte en veldig viktig milepæl i hans liv. I hvert fall så er det som konklusjonen var. Han skjønte at han hadde gjort veldig mye, men først og fremst så prøver han å overtale Gud til å gjøre noe. Og det er på en måte hans store innsikt, som er en helt forenlig med katolsk tro. Tilgivelse og frelse er Guds verk, ikke mitt verk. Augustin ville vært veldig med ham der. Men det er det som grunnlegger hele reformasjonen. Fordi han sier det er Guds verk og ikke, og så sier han ikke en rekke andre ting. Blant annet avlatsbrev. Og så er han også skeptisk til at kirkens folk klarer å på en måte tilgi folk, eller fordele, formidle tilgivelse. Så det handler om ditt forhold til Gud. Han skriver en rekke ting, blant annet de 95 tesene, og nettopp fordi vi har boktrykkekunsten, så er det samme om forskjellen mellom å skrive og tagge på en vegg på Malakoff her, eller å skrive en blogg i dag. Hvis du tagger på Malakoff-veggen, så er det maks 1000 mennesker som leser det. Hvis du skriver på en blogg, så kan hende du rekker hele landet. Og bare helt tilfeldigvis så rakk Luther hele Europa med sine ord, og blir bedømt. Han må forklare seg for masse biskoper, for masse forskjellige folk. De ber ham om å trekke det han sa tilbake, og det nekter han å gjøre. Noen ting, så det er en samtale, men noen ting nekter han å trekke tilbake. Og han bedømmes, han kastes ut av kirken. Og for en gang skyld, eller kanskje først nå, så kan pavens makt trosses også i den religiøse sfæren. I stedet for å gå til fengsel, eller bli straffet, eller noen av de sanksjonene som ville vanligvis skjedd, så gjemmes han av Fredrik, som er en elektor, en fyrste, tysk fyrste på den tiden. Mange måter har investiturstriden, som jeg nevnte, lagt opp til et skille mellom Italia og Tyskland. Han er i Tyskland, ikke i Italia. Pavens makt er ikke fullt så stor der. I hvert fall politisk makt. Og denne her fyrsten, han blir veldig... Det er ikke noen veldig god historisk forklaring på det. Men han blir overtalt av Luther. Fredrik, altså. Så han bare skjuler Luther bort. Det er ikke tydelig det han gjør. Det er veldig farlig at han gjør det. Og Luther lever i det skjulte i en god stund.
Etter hvert så blir det tryggere og tryggere, etter hvert som flere folk syns at han har et poeng, og protestantismen på en måte går sin gang. Men han sitter og oversetter hele Det nye testamentet i løpet av noen måneder. Man er glup, så han får det til. Men poenget er at han har satt noe i gang. Det er mange ting som skjer som er fullstendig utenfor hans kontroll, men etter hvert så dannes det protestantiske kirker, og bevegelsen går sin gang. Men hvor er det det slutter? Det er mange ting som han antageligvis ikke ønsket. Han kom også i teologisk strid med de andre protestantene, og Luther og Calvin og Zwingli, den tredje, den liksom liten gruppe protestantiske teologer, var aldri helt enige, for eksempel om hva nattverden er. Luther synes at det fortsatt er på en måte Jesus som er i nattverden, i særlig grad. Ikke at Jesus er overalt. Men for Calvin og Zwingli, derimot, så er det bare liksom en greie som minner oss om ting. Og for katolikker så er det Jesus spesielt i nærvær. Så den typen teologisk diskusjon pågår fortsatt blant disse gruppene. Så er det også blant annet altså, en folkebevegelse, som munner ut i bøndenes opprør i Tyskland, der de prøver å kaste fra seg makten, men også inspirert av Luthers frigjøring. Og Luther synes at alt dette er fullstendig forkastelig, og det blir en voldelig affære som Luther prøver å få avstand fra. Ok, hva er konsekvensene? Konsekvensene ligner veldig mye på faktorene i forkant, og det er på en måte en historisk påstand som jeg prøver å overbevise dere om her. Men i hvert fall fakta er her enda mer svekket pave, selvfølgelig, og i hvert fall over de protestantiske landene. Dette blir et veldig stort problem, og vi kan godt si at Luther svekker Europas enhet på en måte som vi ikke helt klarer å på en måte forstå den dagen i dag. Det var for eksempel en enorm og blodig affære på St. Bartholomew's Day. Sankt Bartholomeus sin dag, der en av gruppene bare går og slakter noen andre, og alle blir på en måte forferdet. Og det er en religiøs raseri som vi ikke helt klarer å fange. En av grunnene er at Luther svekker edene, og det er gjennom samfunnsed, det er gjennom løftene våre til hverandre, at vi kan stole på hverandre. Når Luther sier for eksempel at munker og nonner kan gå ut fra klassene sine, så betyr det at de slipper å holde seg til løftene som de har gitt. Fordi monasticismen handler om å gå inn og være lydig og si at du skal gjøre noe, så gjør det. Det er løftene som de tar når de begynner som munk. Så det er, og når man først slipper dem, så kan man sikkert gjerne slippe andre, tenker folk. Så dere husker at vi snakket om edene og de ulike gudene i antikken. Det er mye av det samme her. Det er flere reformasjoner. Vi har nevnt Calvin og Zwingli. Begynnelsen av 1600-tallet så begynner baptistmenighetene, og de vil ikke ha dåp engang. Så det går i hver sin retning når først en gruppe har klart å overleve utenfor den katolske kirken på sentrale strøk i Europa. Lesning blir en type åndelig øvelse. Med reformasjon så er det ikke bare de geistlige som får lov til å menn og adelsfolk som får lov til å lese. Hvem som helst kan lese, det er dette som er lesningens demokratisering. Men det er en religiøs demokratisering som gjør, akkurat som jeg sa tidligere, det er ikke slik at det blir mindre religiøs, fordi det blir en større sekulær sfære. Tvert imot, så da før det var alle munkene som måtte lese og tolke og meditere, nå er det alle som må meditere. Så, og vi kan godt si at reformasjonen blir mye mer tekstbasert enn katolisismen, som er et resultat av dette. Det er flere bøker tilgjengelige, fordi det er flere bøker som skrives. Det er et mirakel for trykkekunstindustrien. Strid og brev og traktat blir produsert og trykket til det uendelige, og selvfølgelig bibler som er oversatt til europeiske språk.
universalisering av klassebevegelsen, eller klassebevegelsens etikk. Og det er det jeg har snakket om et par ganger nå. Og så har vi Webers tese. Webers tese går ut på at det er en del ting som gjør protestantismen særlig egnet til, til en kapitalistisk økonomisk form. Den første grunnen er at det bare er sekulære gode gjerninger. Du kan ikke gi penger til et kloster for å bli god. Du kan ikke låne godhet fra fra et kloster. Så hvis du først skal være et godt menneske, så må du gjøre det i den sekulære sfæren. Og alle har sitt kall, og ordet kall er ganske sentralt til denne tesen, og det er noe som Luther på en måte erstattet. Han erstattet prestekallet og munkekallet til sekulære kall. Er du snekker, så vær en snekker for Gud. Er du konge, vær en konge for Gud. Er du, vi skjønner poenget. Og det vil si at når du jobber for Gud, så er du motivert for å jobbe for Gud, så det blir mer arbeid i protestantismen, rett og slett. Eller arbeid blir en religiøs plikt. Og så er det en begrensning på religiøst forbruk. Du kan ikke gi bort masse store malerier til kirker for å tjene Gud. Og skal du være et godt menneske, så bør du heller ikke leve i luksus, eller være ja, overdrevet forbruk. Og disse to økonomiske faktorene, mer arbeid, mindre forbruk, gjør at protestanter opparbeider masse penger. I tillegg så en av de første tingene som reformasjonen på en måte går bort fra, er det etiske forbudet i katolisismen og en rekke andre europeiske religioner mot å låne ut penger mot renter. Det er helt greit for protestantismen, og egentlig blir det ganske fort greit med katolisismen med noen forbehold. Det vil si at en investor er en som driver et kapitalistisk prosjekt, det Marx ville kalt for en kapitalist. Det kan også være et kall. Så det vil si at du driver kapitalistiske prosjekter for Gud. Og da er det mye som virker fornuftig med Webers tese. Dere finner noen kritikk om Webers tese i boka. Jeg husker ikke et sidetallet. Interessant nok, forskjellen mellom protestantisme og katolisismen er at protestantisme liker plutselige reformer som kaster alle tradisjonene, men katolisismen liker gradvis utviklinger som holder seg trofaste til tradisjonene. Og når vi ser hvor like både faktorene som bidro til reformasjonen var, til resultatene, så ser vi at reformasjonens historie kan heller betegnes som en katolsk utvikling enn en plutselig protestantisk reform. Så det var min historiske påstand på slutten.